Da er vi kommet til Tromsø. Dette er en øy som heter Arnøya. Og der bor min oldemor, som er 100 år. Vi dro hjemmefra på fredag klokka 8:30 på morgenen. Kjørte til Gardermoen, og så tok vi fly til Tromsø. Så måtte vi vente i Tromsø i 6 timer. Og så tok vi båt fra Tromsø til Arnøya, som er her oldemor bor. Og her sover vi på noe som heter Lauksletta overnatting. For vi skal feire 100-årsbursdag til min oldemor. Så vi skal feire bursdag i dag. Vi kom i går. Så her bak meg er huset hennes. Og nå er vi på besøk. Her er lille huset til oldemor. Der har hun bodd siden etter krigen. Hvor skal du ha langt hår? Det er jo snart slutt med det. Tror du det? Ja, da har de vært langt. Liker ikke langt hår? Nei, jeg fordrer ikke så gutta går med langt hår. Ja. Du skjønner at det er for unga. Unga har seg tatt i hele. Si hei. Du skal ikke gå i snøen, vennen. Ja. Det er masse snø, selv om det er mai. Takk. Midt i mai. Opp og sprøtt og spring. Ønske deg og hjerte alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mer? Gratulere. Nå skal vi besøke oldemor. Og si ha det bra. For nå skal vi dra hjem i dag. Som hun har sagt de siste 10 årene. Det blir vel siste gang jeg ser dere. Som på bokmål er. Det blir vel siste gang jeg ser dere. Men hun kan jo leve i 10 år til hun. Så det blir trist å dra fra henne. Vi bor så langt unna. Men sånn er det. Vi må jo hjem. Studerer du, vennen? Var det spennende? Jeg skjønner ikke at han klarer å si det på deg. Mamma klarte å sove helt kjei. Nå kommer snart hurtigbåten som skal ta oss til Tromsø. Og der skal vi sove en natt på hotell før vi tar fly tilbake til Oslo. Og jeg har blitt syk. Så det passet jo ikke dårligere faktisk. Men. Ja, fin helg har det vært da. Litt sightseeing i Tromsø. Grinete unger. Ja. Det er bestefar. Men der er loggen. Er du glad? Nei. Nei, ikke glad. Nei. Det var flott. Var det kjempekult å se på? Nei. Makkøl. Verdens nordligste bryggeri. Si det en gang til. Verdens nordligste bryggeri. Veldig bra. Så det er liksom Nord-Norge sin egen øl. Det er det. Ja, det er det. Og ettersom jeg ikke er så dreven på dette med vlogg enda, så sluttet videoene mine fra Tromsø der. Så da vil jeg bare si tusen takk for at du har sett på. Så håper jeg at dette hjelper deg å lære litt norsk. Og hvis du vil se noen bilder fra denne turen, så går du bare inn på hjemmesiden min, som jeg setter i beskrivelsen. Norwegianteacher.no. Så ligger det litt bilder fra turen der. Ha det bra!